heter Anniken, og nå skal jeg lese hatkommentarer om meg selv. Anniken er den største jævla hykleren i Norge. Hva betyr hykler? Hakke peiling. Anjor får mye dritt. Mye velfortjent dritt. Det var fin. Anjor er et bevis på at det ikke trengs. Gjerne selv du får rømmet frukt, et egg. Jeg skjønte ikke det. Anniken må være tvilling. Det går ikke an å være så dum alene. Den har jeg faktisk lest. Jeg tror det var når jeg sa at jeg trodde at man var gravid i 12 måneder. Jeg synes fortsatt ikke det er så gærent, jeg. Tror all hårblekingen har gått godt ned i hodet på Anjor. Jeg bleker ikke i håret. Veien til bloggsuksess handler om å være mest mulig sutrete og egoistisk. Der er Anjor ekspert. Stakkars alle som har vært sammen med Anniken Jørgensen! For en bipolar kjerring. Det er jo greit, det. Masse bugner av personligheter å drutte med. Tar de opp når de trengs. Håper moren og faren til Anniken tar en sen abort opp til vurdering. Det husker jeg også, faktisk. Da ble mamma veldig sint. Blir ikke kvitt meg, dessverre. Er ikke så mye mellom øra på Anniken Jørgensen. Skikkelig gjennomtrekk.